Dette skal da bli brudekjole nummer to, og dette heter... Nå er dette en toal. En toal. Sånn at vi lager kjoleidea, og så bruker vi dette som mønster. Mm. Står liksom mye nede her, da. Det kan skje. Få dra opp, da. Det er vant alltid å skjønne, ja. Nei, men det går jo ikke an å ha frukjole og så twerke. Det var jeg klar over. Tenk at jeg gjerne kunne hatt den åpnere her. Litt mer dyp. Vi styrer den opp selvfølgelig så mye som vi kan. Ja, og så legger jeg en liten sånn... Skal vi ha en liten ekstra... Jeg tror det blir innmari fint, altså. Mm. Og så at vi setter på den blonden litt sånn rundt hele. Mm. Var det ikke det vi ble enig om? Mm. Jeg gleder meg. Det er lærhet når du får det i det rette stoffet med fôr, for da blir det mye mykere med en gang. Men jeg skal bare